Hei, riktig god søndag. Velkommen til Rikstoto. Direkte med litt tips og vurderinger før kveldens V65-runde på Klosterskogen travbane. Et strålende sommervær må sies å være på Klosterskogen. Vi ser at det litt vind i flaggene, men det nok fine forhold i Skien i kveld. Vi kan titte litt på den jeg tror kveldens sikreste vinner, og den kommer i V65-2, og den kommer fra stallen til Marius Høytomt, og det han selv som sitter opp i vogna i kveld. Delicious Me heter hesten, hest nummer 1 i V65-2. Han den klare favoritten hos spillerne. Jeg føler det et riktig valg. Det var Sølhesten sist med Run to You som vinner Rittmester Hill. Vi så at han avslutta bra midt i banen. Delicious Me som møter langt enklere motstand. Visst det noen gode konkurrenter, men jeg tror han vinner. Delicious Me, hest nummer 1, vinner V65-2. Første avdeling har en favoritt i nummer 8, direktør Ribe, og det synes jeg en hest som bør garderes. Han gikk et bra løp igjen sist, Dagfinn Aarum i blått, kjører frem i lederyggen etter hvert her. Kommer ikke noe vei, stanger litt i rygger til slutt i et løp som Olav Mikkelborg vant med Børkebilly, men i dag det spor ytterst bak bilen for direktør Ribe. Relativt urutinert kusk i Philip Lindblom, og som favoritt så synes jeg dette en hest som bør garderes. Det et vidåpent løp. De rutinerte kuskene, Magnus Teien Gundersen, Josefine Eilersen, kjører gode hester i 3 Spank og Sila 4 Runi. Hvorfor ikke 2 Gyrejerven, som har svært rutinerte Adrian Solberg Akselsen i sylken, fra et fint spor 2 Gyrejerven. Så gardere litt til å begynne med, tror jeg kan være lurt. Vi skal titte på en annen stor favoritt, kommer i V65-5, og det har hoppet til Hans Martin Kleppaker, Diana GL. Hun var ute på Klosterskogen også sist, da var det rødkledde Åsbjørn Tengsareid som satt i sylken. I dag er Eirik Høytomt, første spor på 20 meteren, har tillegg, og hun står ganske fint grunnlagsmessig inne i dette løpet, Diana GL. Formen strålende, så det en klar utgangshest for meg i V65-5. Kanskje litt for stor favoritt, men vinnersjansen synes god for den store favoritten. Fint vær, spillemessig en svært fin meny, og mulighetene definitivt til stede for en fin utbetaling. 18.15 starter V65-1. Lykke til med søndagskupongen.